Den russiske revolusjonen. En svært viktig og kan si avgjørende hendelse i Europas og for så vidt også verdens historie. Vi skal se på Russland og Første verdenskrig spesielt, og da selve, kan vi kalle det, revolusjonsåret. Og vi skal se da på kompetansemålet, altså drøfte bakgrunnen for verdenskrigene og et utvalg andre sentrale kriger eller konflikter, og reflektere over om fredsslutninger har bidratt til å skape fred og forsoning. Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Tsar-Russland er jo en betegnelse på da det keiserriket da, Russland. Og tsaren i seg selv, da, eller keiseren, han motsatt seg jo alle tendenser til reformer. Og på en måte, vi kaller gjerne at dette regimet er autoritært og realiteten eneveldig. Her ser dere et bilde av, kan si, en seremoni da, med tsaren fremst i bildet. Og kan si, alle de forsøkene på å reformere Russland, det bare, og tsaren da, kan si, at han motsetter seg dette her, det gjør at Russland koker inn mot Første verdenskrig. Og en kjele som er i ferd med å koke over, den, altså trykket er så stort at kjelen på sett og vis da renner over. Og det er vel det som kanskje er beskrivende på da Russland da inn mot Første verdenskrig. Og det er jo akkurat da det skjer, altså når landet er i en konflikt, så utløses også den russiske revolusjonen, som i realiteten er to revolusjoner. Ok, skal vi gjøre et lite forsøk på å vise hva da tsarers Russland er. Altså det er eneveldig. Altså tsaren og den ortodokse kirken har på sett og vis all makt og opptrer det vi i hvert fall i dag vil kalle autoritært. Kirken på en måte er en del av dette her, altså en del av systemet, på en måte en sånn privilegiert overklasse. Og godseiere, altså de har, altså, måtte ha kontrollen over bøndene gjennom da at de eier jorda. Og sånn vil de ha det. Denne delen av befolkningen, altså den øvre delen, som da assosierer seg da med privilegiene da i Tsar-Russland. Mens for livegne bønder, altså ufrie bønder, bønder som ikke eier sin egen jord, så er det et ønske om en endring. Og selve russifiseringen, det vil si den russiske nasjonalismen, da, den er også med å kanskje støter ut andre minoriteter i Russland. Bare vite det at rundt 1900 så er det ca. 50% russere i det russiske tsarimperiet. Og dette her, kan si, systemet holdes jo oppe da, av autoritære virkemidler, som for eksempel et hemmelig politi. Og selv har jo for så vidt tsaren uttrykt om reformer, da, eller krav om reformer, som meningsløse drømmer. Disse kravene om endringer, det endte først i det vi kaller den blodige søndagen i 1905. Og bakgrunnen for dette var for så vidt at tsar-regimets evne til å føre krig, da i den russisk-japanske krig, det ble sett på som en sånn ydmykelse og på en måte en kritikk av systemet. Og det som skal bli kjent da for den blodige søndagen i januar 1905, det danner rammene for dette her. For det er en, kan si, en fredelig folkelig demonstrasjon, anført av en prest, som viser, kan si, et bønneskriv, altså et krav til tsaren. Tsaren er ikke til stede, men disse menneskene blir sett på som trussel av systemet,
og tsarens soldater åpner ild mot dem, og 130 personer skal ha blitt drept. Og det bildet bak her skal liksom illustrere dette. Dette er jo på en måte da svaret som kommer fra de som ønsker endringer. Altså, i det russiske folk, og for så vidt resten av Russland, så vakte det en voldsom harme, og for så vidt gjorde samarbeidet mot tsarregimet, altså ble ytterligere styrka da. Og gjennom året så var det en rekke streiker, altså type generalstreiker, altså man skulle prøve å bruke streiken da, som et virkemiddel i denne kampen. Men også bondeopprør og uro blant ulike minoriteter som utgjør jo nesten halvparten av tsarens regime, for eksempel polakker. Så tsaren må gjøre noen innrømmelser, og han oppretter da det han kaller en rådgivende folkeforsamling. Altså, den har ikke vedtaksrett, men den skal være en rådgivende forsamling som tsaren skal på så, for så vidt konsultere seg med da. Og den kalles Duman, og den har vi for så vidt fortsatt i dag. Problemet er vel at denne Duman har så lite makt, og tsaren unngår jo for så vidt nesten å bruke denne her da, senere. I tillegg så var det jo blant da disse, hva si, streikekomiteene, så ble det opprettet sovjetter, eller arbeiderråd. Og de her fortsetter jo for så vidt sin virksomhet, og det blir på en måte et alternativ politisk maktbase som kjemper for sine saker da, opp mot tsaren. Her ser dere en skisse av, kan si det, kall den politiske opposisjonen til tsarregimet. På venstre side så ser dere det vi kaller et liberalt borgerskap. Det er klart det var få, men det var jo da mennesker som på en måte hadde kapital og ønsket at Russland skulle på en måte dra inn sånn europeisk opplysningstradisjon. Altså, deres krav var at tsaren måtte dele makten med en duma, eller, altså, og basert da på en demokratisk grunnlov. Og så har du også da på høyre side så er det vi kaller sosiale revolusjonære, og det er da en litt sånn særegen variant av sosialismen, men da bondesosialisme. Det de ønsker er jo for så vidt jord og på en måte bedre betingelser da for disse ufrie bøndene som da finnes, og som må på en måte bekjempe da disse godseierne, de russiske godseierne. I midten så har du da på en måte forankret, kan si, i arbeiderklassen, og forstått også i de teoriene som Marx har lagt opp til. Og det er da sosialdemokratene. Dette partiet blir splittet i da det som heter mensjeviker og bolsjeviker, altså før Første verdenskrig. Mensjevikene, de kan si, er mer et parti som ønsker å lede, kan si, samfunnet inn i et sosialistisk samfunn, da, men gjennom massene, altså, og fungere som et masseparti, og også bruke fagforeninger som på en måte virkemiddel da, for å nå dette her. Mens bolsjevikene, de er mer opptatt av at det er noen, altså en elite, som må lede massene gjennom en revolusjon. Og det er jo for så vidt bolsjevikene som til slutt står igjen som seierherrene under den russiske revolusjonen. Som sagt, på den ene side så er det da på en måte det liberale borgerskapets vei da. Og selv de, når de da får innfridd Duman, da, en sånn rådgivende organ, at i 1905, fra 1905, så prøver jo tsaren å både underminere dens betydning. Og selv blant de liberale, så begynner han å miste troen på da, å samarbeide med
tsaren, og de blir også ytterligere radikalisert. Og bare husk på det at blant i hvert fall mensjeviker, bolsjeviker og sosialrevolusjonære, så er disse politiske lederne, de er enten fengsla eller i eksil, altså i utlandet. Og det som kanskje er litt utfordrende her, er at selv blant opposisjonen, da, så er man veldig, altså vil man forskjellige veier. Så at når først revolusjonen bryter ut, så er det veldig sprikende oppfatninger i hva Russland skal bli. Så når vi går inn i første verdenskrig, så er det store utfordringer som Russland står overfor. Selve forløpet er jo knyttet til at Russland er i en del av trippelententen. Og innledningsvis så skaper jo ofte en konflikt med, i dette tilfellet, Tyskland og Østerrike-Ungarn. Det skaper jo på en måte en nasjonalistisk begeistring og patriotisme. Men etter hvert som krigsnedlagene kommer, da, så blir dette en kritikk mot tsarregimets manglende evne til å styre landet i krig. Og til slutt så abdiserer tsar Nikolai den andre i mars i 1917, for han står ansvarlig for denne krigføringen og for så vidt alle problemene Russland står overfor. Men han abdiserer i realiteten til sin bror, men det er da kan si, revolusjonen settes i gang. Og det vi ser først er da det vi kaller februarrevolusjonen. Og krigen i seg selv, den rammer jo Russland både økonomisk og politisk, og for så vidt på alle områder. Og brødmangel i byene, altså, det starter på en måte med at det er kvinnene på denne 8. mars-dagen som for så vidt går ut av brødkøen og begynner å gå i gatene for å kreve lavere brødpriser. Og dette fortsatte dagen etterpå og dagene som fulgte, og etter hvert så slutter arbeiderne seg til, og andre grupper. Og som vanlig så blir jo på en måte soldater, og dette er jo gjerne da bondesoldater som for så vidt da skal oppdre på vegne av tsaren og oppløse denne demonstrasjonen. Men nå velger de faktisk å hoppe over på andre siden, altså på demonstrantenes side. Og hele avdelinger altså, for det er denne trykkokeren som nå er i ferd med å koke over, da. Og det er det som gjør at tsaren abdiserer. Men når han abdiserer, så kommer det ikke en ny tsar sånn med det første. Og du får da det vi kaller et maktvakuum, altså hvem skal lede Russland. Og da ser vi at du får en sånn, det vi kaller en dobbeltmakt. Fordi den liberale, altså det liberale borgerskapet, de som for så vidt hadde den rådgivende funksjonen i Dumaen, de skjønner at de må styre, og de tar da utgangspunkt i at de skal styre midlertidig gjennom en regjering inntil man har fått en grunnlov i Russland. Så de skrev ut et valg som skulle da ende med da en grunnlov og kan si et vestlig demokrati. Denne regjeringen den valgte å fortsette krigen, og det er for så vidt det som blir problemet etter hvert. Fordi på en annen side så organiserer man disse arbeiderrådene, eller sovjettene. Dette skjer gjerne på arbeidsplassene, eller blant soldatene. Og til slutt så får du en sånn sentralkomité for disse her. Og der var egentlig alle ulike sosialistiske partier representert sånn i første omgang. Og det er for så vidt her selve kampen om makten skal stå, da.
til vi får en oktoberrevolusjon. Altså selv om den provisoriske regjeringen har makt, så er det eller besitter makten, da, så er det sånn at disse arbeiderrådene, og spesielt da i St. Petersburg, de har stor innflytelse på alle deler av samfunnet. Så de blir på en måte sett på som folkeviljen i denne sammenhengen. Men alt skal for så vidt endre seg når Lenin kommer til Russland. Han skal ha for så vidt blitt frakta inn, understøtta av tyskerne. For de mener vel da at når Lenin kommer til Russland, så blir det virkelig kaos, og det gagner Tyskland. Så han skal ha blitt frakta i en plombert, mer eller mindre, en sikra jernbanevogn. Og så kommer han inn, og så forsøker han da, i april å oppildne da bolsjevikene til handling. Og her ser dere et klipp hvor han skriker til folket gjennom en tale han har hatt. Og det han vil er at, han sa det veldig tydelig, altså, et slagord er fred. Og bolsjevikene er på en måte de tydeligste da, på å si at vi skal ikke lenger være en del av krigen. Og det er på en måte et utspill til krigstrøtte soldater og en krigstrøtt befolkning. Og han på en måte tar litt av de sosiale revolusjonæres program da, og mener at han skal dele ut jord til bøndene. Da får han jo mange si, ufri bønder over på sin side da. Og han snakker om brød til en sulten bybefolkning spesielt, men også altså han lover på en måte noe da, som appellerer. Og så mener han da at det gjelder å handle raskt nå, og bolsjevikene må da forankre makten sin i disse sovjetene. Og han oppfordret for så vidt at de skulle komme i posisjoner og på en måte motarbeide den provisoriske regjeringen. Så han setter i gang en revolusjonsprogram da, mens det er revolusjon, for å på en måte gagne bolsjevikenes interesser og komme til makten. Og som et propagandautspill var Lenins aprilteser en suksess, for de ga håp for kan si, en krigstrett befolkning. Og det samme gjaldt de ulike misfornøyde nasjonale minoritetene, som krevde frihet og selvstendighet. Og sånn i første omgang så lovte Lenin at dette skulle være på sett vis frivillig, dette programmet. Da. Men det er langt fra ord til handling. Hvis dere ønsker kanskje en større og mer fordypning av selve bakgrunnen og revolusjonen, så anbefaler jeg dere at dere søker på Epic History, altså der om den russiske revolusjonen på YouTube. Der vil dere få en god oversikt, eller hvis dere har tilgang, klikk på denne lenka her. Med bakgrunn i Lenin som står her og taler, og andre kan si, sentrale revolusjonære ledere blant bolsjevikene, så er det sånn nå at disse apriltestene, og for så vidt også omstendighetene, det fører til at flere slutter seg til bolsjevikene i løpet av sommeren 1917. Og hvorfor? Jo, det er fordi at de andre partiene spiller kortene sine kanskje litt feil. Det er en del omstendigheter og en del krigshendelser som da taler i bolsjevikenes favør. Og som sagt, bolsjevikene er da det tydeligste partiet som er imot krigen.
Og når kan si, det viktige Sankt Petersburg-sovjetet med Lev Trotskij som kan si, leder, når han begynner å organisere en milits, altså den røde, det som skal bli den røde armé, da, så har de også et, kan si, et militærapparat for å for så vidt tvinge gjennom sine krav. Og etter hvert så blir det da en, det vi kaller en allrussisk kongress for disse arbeider- og soldaterrådene. Det skjer i oktober. Og blant disse delegatene som skulle møte der, så hadde for så vidt Lenin oppfordret alle bolsjevikene til å søke makt og komme i maktposisjon. Så de var i flertall på denne allrussiske kongressen. Men motivet her er at med det som utgangspunkt, så gikk man til aksjon, en koordinert aksjon, mot den provisoriske regjeringa. Så de storma da det som er Vinterpalasset. Og på en måte sier at, og det klarer de møter liten motstand, og de da erklærer det de kaller folkekommissærenes råd, og sier at vi er da de nye styrene, eller regjeringen. Men i realiteten så er det et statskupp, fordi de andre partiene, sosialrevolusjonære og mensjevikene, altså for noen av de er sterkt imot dette her. Og så har det da for så vidt alle andre som ønsker at saren skal fortsatt styre landet, for det er tross alt en revolusjonær tilstand man er i da. Og har et lite bilde som dere ser her nå, ved høyre side av talerstolen, så står jo da Trotskij. Han spiller en betydelig rolle i det som skal nå komme, og han er på en måte Lenins høyre hånd. På senere bilder, altså når Stalin tar over, så blir han et fjernet i et forsøk på å manipulere historien. Og til høyre her ser du da et bilde av Lev Trotskij, som spilte som sagt en sosial rolle og er leder for den røde armé, da, for å si sånn, etter hvert som det blir det. Da. Dette valget som ble lovt altså det, altså til en grunnlovgivende forsamling, det ble holdt. Og man skulle da møte, altså utifra da valgresultatene, og lage en russisk grunnlov. Men som sagt, allerede i oktober så hadde jo da bolsjevikene gjort det i realiteten et statskupp, det de kaller oktoberrevolusjonen da. Og i det valget så står bolsjevikene veldig sterkt i byene. De gjør det. Men på landsbasis så har de 25%. Og realiteten er at det er de sosialrevolusjonære som fikk 50% av stemmene. Men her handler bolsjevikene ved å bruke makt og oppløste denne grunnlovgivende forsamlingen i det den målsomt starter. Altså de har på en måte virkemidlene. Men det er klart dette får konsekvenser. Og nå må de, for så vidt, uansett om det er statskupp eller ikke, så må de på en måte levere på det programmet de har satt, og Russland er i dyp krise uansett hvordan man vrir og vender på det. For hvordan skal man forholde seg til krigen? I hvor stor grad skal staten styre, sånn som skal de styres etter Marx' lære? Får befolkningen brød som de er lovet, får bøndene jord, og får folk frihet, og får de nasjonale minoritetene selvstyre. Så de står jo overfor alle de samme problemene som både tsaren og den provisoriske regjeringen har stått overfor. Og det ender jo da i en borgerkrig fra 1918 til 1921, Og i slutten av borgerkrigen og etter Lenins død da, i 1924, så trer det da nye aktører fram, og det er jo Josef Stalin som i realiteten da
hersker i Sovjetunionen på slutten av 1920-tallet. Til høyre her så får dere en, så er på en figur som handler om den politiske opposisjonen i Russland. Og nå skal dere få i oppgave å for så vidt bruke den lenka, eller klikke på den lenka, eller søk da på NDLA, altså den tittelen det har. Og se hva er det som rører seg i Tsar-Russland, og hva er det som på en måte setter i gang da, denne prosessen som vi er i gang da. Og der får dere mer informasjon hvis dere bruker lenka. Og det jeg er ute etter er en, altså, hva kjennetegnet Tsar-regimet? Hva kjennetegnet den politiske opposisjonen i Russland? Og så kan det være hensiktsmessig å lage en tidslinje over de viktigste hendelsene i selve revolusjonsåret.